I Spania er det ikke nødvendig å gå på restaurant for å få seg god mat. Det er en rekke barer og kaféer som serverer minst like god mat som de gjør på de beste restaurantene. Og et sånn bar og kafé er Aludare. Dette er en forrett, det er en tapa. Den er bare helt alldeles nydelig. Den er komponert av Paco selv. Dette er Bacalao Dorado. Den følger jo standardoppskriften, men er enda bedre her på Aludare enn på de aller fleste stedene. Her tar de ferskheten veldig høytidelig. Jeg anbefaler Aludare av hele mitt hjerte.